Tett på. God dag alle sammen, til alle dere som sitter hjemme og følger sendingen direkte på Visjon Norge I dag. Velkommen inn til kontoret til mine svigerforeldre, hvor jeg har søkt husly for anledningen. Vi skriver 13. desember I dag. Det halvannen uke til julaften, og det egentlig på vei inn I den tiden som jeg som forkynner faktisk synes noe av det vanskeligste gjennom et år. Fordi at det en forventning om hva som blir løftet fram på denne tiden her av året, og det jo selvfølgelig julebudskapet, ikke sant? Og det et budskap som mange kristne kan veldig godt, og vi kan det på rams. Og så det jo da det som skal løftes frem, og så det jo litt hyggelig å løfte fram noe nytt også, da, og ikke bare det som vi kan så godt på rams. Og den balansegangen der, den synes jeg kan være veldig vanskelig, siden det blir jul hvert år. Men jeg skal prøve I år også, og det blir fra julebudskapet som mitt tema både I dag og et program som spilles inn I dag som skal gå I romjula, og jeg skal ha en rød tråd gjennom de to programmene. Hvis du sitter med Bibelen I fanget, så kan du slå opp sammen med meg I Lukas evangelium. Vi skal ikke slå opp I kapittel 2, vers 1, juleevangeliet, som vi kaller det. Lukas kapittel 2, vers 1-20, det leser vi mye, det kan vi godt, og det skal vi ikke snakke ned. Men jeg skal ikke ha fokus på det I dag. Jeg skal se på det som skjedde litt før, og det som skjedde litt etter den beretningen der. Og vi skal hoppe inn I Lukas kapittel 1, og fra vers 26, der får Maria et budskap fra engelen Gabriel, står det, som ble sendt til en by I Galilea som het Nazaret, til en jomfru som var forlovet med en mann som het Josef. Han var av Davids hus, og det viktig. Jesus han skulle komme som Davids rotskudd, han skulle komme fra Davids slekt. Dette jo kong David, som du kan lese blant annet om I 2. Samuel kapittel 7, som et viktig kapittel I denne sammenhengen. Det får vi la ligge nå, men Jesus han skulle komme fra en bestemt slekt, forteller profeten oss I det gamle testamentet. Og etter at englen var kommet inn, så sa han til henne, «Fry deg, du som har fått en så stor nåde, Herren med deg.» Og så kommer budskapet fra vers 31, og han sier til Maria at du skal bli med barn, du skal føde en sønn, og du skal gi navnet Jesus. Da det bestemt. Han skal være stor, han skal kalles den høyeste sønn, og Herren Gud skal gi ham hans far Davids trone. Det vi leser om juleevangeliet, det blir koblet på det som profetene taler om I det gamle testamentet, denne Davids trone. Sønnen hans var jo Salomo, som bygde et tempel, og så ble riket delt, men dette kongeriket til David, det skulle komme tilbake og vare evig derifra. Og Gud skulle gi dette guttebarnet, hans far Davids trone, skal sitte på den tronen. Og så står det at han skal herske over Jakobs hus. Israels folke, med andre ord, for evig, og hans rike skal ikke ha noen avslutning. Og disse versene, de kunne vært en bibeltime I seg selv, vi får ta kortversjonen I dag. Og så lurer Maria på hvordan dette kan skje med henne, og så sier englen at den hellige ånd skal komme over deg. Og da mye mulig, vet du. Da egentlig alt mulig, når den hellige ånd kommer over dem. Derfor skal også den hellige som blir født av deg, skal kalles Guds sønn. Dette kan mange kristne på rams, dette har sikkert de aller fleste som sitter hjemme hvis du har hørt på nå, hørt før. Men jeg tror ikke det må bli lite for oss. Jeg tror vi må forstå hva vi leser her. Det barnet som Maria skal føde, det skal kalles Guds egen sønn. Han skal komme inn I tiden. Gud skal bli menneske, ta på seg en tjeners skikkelse, og han skal bli lydig til døden på korset, for oss som kjenner resten av historien. Det stort det som skjer denne julekvelden som vi tradisjonelt bygger dette rundt. Og så godtar Maria dette her, og hun sier I vers 38 at jeg Herrens tjenestekvinne, la det skje med meg etter ditt ord. Det også en veldig god holdning å ha. Og så besøker Maria Elisabeth sin slektning som skal bli mor til døperen Johannes som kommer litt senere. Og fra vers 46, som hadde lyst til å være mitt hovedpoeng I denne delen av programmet her, så innledes noe som heter for Marias lovsang, blir det kalt. Og det en
takksigelse som strømmer ifra Marias hjerte som en respons på det som vi har lest fram til nå. Og jeg synes det er helt utrolig å se hva den lovsangen eller bønnen, takksigelsen, kall det hva du vil, fra Maria, hva som kommer ut av henne. Maria var sannsynligvis en ung, eller hun var en ung jødisk kvinne, hun var sannsynligvis en veldig gudfryktig jente som kunne skriftene, altså det gamle testamentet som vi kaller det i dag da. Hun kunne det på rams, hun kunne det i hvert fall veldig godt, i hvert fall veldig godt, og det ser vi ut av dette, denne bønnen som Maria kommer med fra vers 46 og utover. Den er proppfull av henvisninger til det gamle testamentet, litt an på hvordan man deler det opp, men om det er en 10-15 henvisninger til det gamle testamentet, ikke som Maria slår opp og finner fram, men som kommer som en spontan bønn ut fra henne. For å kunne gjøre det, så må det være fylt med ordet, du må ligge noe der. Det er vanskelig å bli minnet på bibelvers som du ikke kan, som du ikke har lest. Jeg tror Maria hadde lest mye, og så kommer dette her som en respons ut fra hennes indre bønneliv. Og det kan vi være tjent med også, hvis vi har et nært forhold til Guds ord, til Bibelen, og bruker tid der, så kan også det være ord som vi blir minnet på. Vi kan bruke det i vårt bønneliv eller i våre takksigelser til Gud. Det er en veldig god oppskrift for en kristen, da, som vi kaller det i dag. Maria sa fra vers 46, min sjel opphøyer Herren, og min ånd har frydet seg Gud, min frelser. Maria kaller Gud for hennes frelser. Og i våre moderne bibler så kan du til og med se henvisninger under versene til andre steder i Bibelen. Og legg merke til en av disse 10 versene her hvor mye henvisninger det er tilbake til salmen og andre steder i det gamle testamentet. Maria, hun gjør nesten ikke annet enn å sitere skriftene. Vers 48, for han har sett til sin tjenestekvinnes ringestand. For se, fra nå av skal alle slekter prise meg salig. For han som er mektig har gjort store ting for meg, og hellig er hans navn. Noen kirkesamfunn har jo opphøyd Maria litt vel mye, for å si det på den måten. Maria, hun har et annet syn på dette her, i vers 49 som vi leste akkurat. Hun sier at han, altså Gud, er mektig, og han har gjort store ting for meg, og hellig er hans navn. Maria gir all ære til Gud for det som har skjedd. Hun skal ha barn ved den hellige ånd. Gud skal gjennomføre sin plan, og frelseren Jesus Kristus skal bli født inn i vår tid. Inn til sitt eget folk, blant sine egne. Og så vet vi senere at de skal ikke ta imot, men alle som tar imot, de skal ha retten til å kalle seg Guds barn. Og hans miskunn er over dem som frykter ham fra slekt til slekt. Han har vist styrke med sin arm. Han har spredt dem som er stolte i sitt hjertets tanke. Han har støtt ned de mektige fra sine troner og opphøyet de små. Han har mettet de sultne med gode gaver, og de rike har han sendt tomhente bort. Og disse versene her, de kjenner jo igjen fra Jesus sitt jordiske virke, ikke sant? Hvem Jesus var sammen med, hvem han brukte tid med, hvem han var og preka hos. Det var ikke i store og mektige slott og kongedømmer. Han var mye nede på grasrota. Da budskapet om at frelsen har blitt født, så kom han til gjeterne på marken. De som var lavest på rangstigen på den tiden der, de var ikke sett på som så veldig mye. Gud besøkte de, lot dem få lov til å vite om dette her. Så vi ser at gjennom Jesu liv så brydde ikke han seg om dette her. Og det ser vi allerede fra det gamle testamentet, at det skulle komme en annerledes konge enn det de forventet. Han tok seg av sin tjener Israel for å minne om sin miskunn. Slik han talte til våre fedre, sier Maria, til Abraham og til hans slekt for evig. Og nå kommer Jesus som en biologisk etterkommer av Abraham i denne slekten som skulle velsigne all verdens folk. Maria, hun var også derfra, hun kom fra Juda stamme, en av disse 12 sønnene til Jakob. Hun var av Davids slekt, hun var den hun skulle være, det gjelder Josef også. Så Jesus, det var bestemt i hvilken slekt han skulle bli født. Han skulle komme til Israels folke, han skulle bli født av en av Abrahams slekt, altså skulle han komme til dette folket som han har brukt gjennom historien. Og så vet vi kanskje hvordan det gikk, og vi skal se litt nærmere på det senere også. Og så avsluttes det i vers 56, hvor det står at Maria ble hos henne, altså hos Elisabeth, i omkring 3 måneder, og ventet så hjem til sitt hus. De hadde nok mye å snakke om. Og så blir Johannes født, og så
Skal vi se litt rundt på det? Han var prestesønn. Vi skal se på faren hans, Zakaria, som profeterte over hans sitt liv. Og det skal vi se litt nærmere på etter at vi har hørt den sangen som kommer nå. Da er vi tilbake etter en flott sang her. Før den så var vi innom Marias lovsang i Lukas evangelium kapittel 1 og vers 46. Og for de som måtte ha kommet til underveis her, så skal jeg nå bevege meg videre frem mot det som da vi kaller for juleevangeliet i starten av kapittel 2 i Lukas evangeliet. Men før det så skjedde litt mer. Døperen Johannes blir født. Vi leser fra vers 57 at Elisabeth, mor til Johannes, sin tid for å føde var kommet, og hun fødte et guttebarn, og så ble han omskjært etter jødisk skikk på den 8. dagen. Og så hadde disse som var rundt her lyst til å oppkalle dette barnet etter faren hans, Zakaria. Det var ikke helt uvanlig å bruke de samme navna internt i familier på den tiden der. Men så hadde de fått ifra Herren at denne gutten skulle hete Johannes, og enden på visa ble at Johannes var hans navn. Faren, han hadde blitt stum for en periode og skrev på en tavle at han skulle hete Johannes, og når han gjorde det så fikk han stemmen tilbake igjen, og det kan du også lese mer om i disse versene. Jeg hopper over det nå av hensyn til tiden vi har. Og da kommer vi inn i det som kalles for Zakarias profeti i Lukas 1 og fra vers 67. Og da står det slik: nå ble hans far, altså Johannes sin far, Zakaria, fylt av den hellige ånd. Og han profeterte og sa: lovet være Herren, Israels Gud, for han har gjestet og forløst sitt folk. Gjennom det gamle testamentet så identifiserer Gud seg som Israels Gud flere steder. Enten Israels Gud eller Abraham, Isak og Jakobs Gud, det blir noe av det samme. Fordi at Gud, han har brukt dette folket gjennom hele gammeltestamentlig tid, og så skulle Jesus komme som den største velsignelsen fra dette folket, og det ser vi nå skjer. Og Zakaria, han kaller altså Herren for Israels Gud, og det er den Gud som vi som kristne også tror på. Vi tror ikke på våre gamle norrøne guder, eller hva det noen måtte være. Vi har satt vår tilflukt til Israels Gud, som han kalles gjennom Bibelen. Han som har blitt Gud for alle. For han har gjestet og forløst sitt folk, og det var det Jesus skulle også. Han skulle gjeste sitt folk, jøden Jesus Kristus. Han kom til det jødiske folk, han ble født i Israel, og det var her det skjedde, og det var disse han kom til. Og så, som vi sa før pausen også, så endte det opp med at de ikke tok imot sin frelser, og da åpnet det døra for oss hedninger, som Paulus snakker om i Romerbrevet, som vi ikke skal ta videre nå. Men det står fra vers 69, han har oppreist et frelsens horn for oss i sin tjener Davids hus. Davids hus igjen, som vi tok litt om før pausen. Et frelsens horn, det kan også være et bilde, et tegn på styrke eller på noe kraftig, og det finner vi gjennom flere steder i Bibelen. Vi finner i Esekiel 29 en henvisning, vi finner i Salme 132 for å nevne et par stykker, og også flere steder. Så dette her, det var et begrep som de som var i den settingen her, de kjente til, kanskje det for å se litt rart ut å bruke det begrepet, men de som var til stede her, de skjønte hva Zakaria pratet om. Han, altså Gud, han har opprettet frelsens horn for oss i sin tjener Davids hus. En etterkommer av kong David har nå kommet. Og så står det fra vers 70, som han hadde sagt ved sine hellige profeters munn. Det som skjedde nå rundt disse tider med Johannes som døperen og med Jesus Kristus som ble født inn i tiden, dette var ikke noe som kom på måfå og helt tilfeldig og ut av det blå. Men dette her hadde profetene talt om gjennom mange hundre år før det skjedde. Det er opp mot en tusenårstid. Altså Jesaja for eksempel, som prater mye om dette her, da er vi 700 år før Jesus blir født, og vi kunne brukt mange andre eksempler på å se at dette her har blitt talt om gjennom historien. Det jødiske folk, de ventet på en messias. De gjør det for så vidt fortsatt. De så ikke at det var Jesus som kom som messias. Det er flere og flere som ser det. Det er ikke alle som har sett det, men nå var han altså kommet hit. Som han har sagt ved sine hellige profeters munn, de profetene som har vært siden begynnelsen på denne tidsalder, eller siden begynnelsen på egentlig historien, så lenge har profetene gått rundt på denne jorda her, de har gått her gjennom hele historien.
Menneskene har gått på denne jorda siden skapningens begynnelse av, forteller Bibelen flere steder. Vi har vært der siden begynnelsen av, og Guds profeter har alltid vært i tiden og talt inn i sin tid, inn i fremtiden om hva som er Guds plan for menneskeslekten på denne jorda. Det har vi sett gjennom hele historien, og blar du tilbake til første Mosebok tidlig tid der, så ser du at de går rundt også der og forkynner Herrens budskap. Han har altså, det som vi så i verset 70, de profetene som har vært siden begynnelsen på den tidsalder, om en frelse fra våre fiender og ut av hånden på alle dem som hater oss. Og dette her er jo igjen inntil hans folk, inntil det jødiske folk egentlig, som han profeterer om her. Vers 73. Dette var den ed han tilsverget vår far Abraham. Gud, han opprettet en pakt med Abraham tilbake i gammeltestamentlig tid. Det var flere ting som inngikk i det, og når Zakaria profeterer nå, så inkluderer han det som skjedde for 2000 år siden omtrent på dem sin tid. Det har blitt 4000 år for oss i dag, det var 2000 år for dem, og Zakaria, han hekter dette som skjer nå på de knaggene fra gammeltestamentlig tid. For å vise, vers 72, den miskunn som ble lovet våre fedre, og å minne sin hellige pakt, en avtale som Gud har opprettet med Abraham, med dette folket, det Israels folket, og så kommer Jesus som en biologisk etterkommer av disse her. Dette er en henvisning tilbake i 3. Mosebok, som vi skal ta raskt med oss i kapittel 26, og fra vers 42. Vi kunne tatt mange plasser i Mosebøkene rundt denne pakten, men vi holder oss denne her akkurat nå. Vi kan ta med fra vers 40 da, i 3. Mosebok, kapittel 26, vi bare leser og tar med oss det. Men dersom de bekjenner sin misgjerning og sine fedres misgjerninger, sammen med det, den utroskap de har vist meg, og bekjenner at de også har stått meg imot, derfor sto også jeg dem imot og førte dem inn i deres fedres land, slik at deres uomskårne hjerter blir ydmyket, og de erkjenner sin skyld. Da skal jeg minnes min pakt med Jakob, og min pakt med Isak, og min pakt med Abraham skal jeg minnes. Også landet skal jeg minnes. Og så les gjerne videre i versene som kommer etter der, så ser du mer av denne pakten. Men det er dette her som altså Zakaria henviser til når han profeterer for de som er rundt nå. Vers 73. Dette var den ed han tilsverget vår far Abraham, kolon, og så kommer det en henvisning her også som Zakaria siterer. At han ville gi oss, vi som var utfridd fra våre fienders hånd, for å tjene ham uten frykt, i hellighet og rettferdighet fremfor ham alle våre livsdager. Og du, barn, og nå snakker han altså til Johannes, til det barnet som er født til han og Elisabeth. Han sier, du barn, du Johannes, skal kalles den høyestes profet. Johannes, han hadde en spesiell oppgave, han også, som døperen. Vi møter han jo som døperen Johannes, og det er han som sier, se der er Guds lam som bærer verdens synd. Men også før dette her så levde han et liv som bygde opp til dette her, og det kan vi ikke ta med oss nå, men vi leser om dette livet til Johannes, som hadde en guddommelig, hva skal vi si, noe guddommelig over seg hele linja. Han hadde fått en helt spesiell oppgave, denne Johannes. Du barn skal kalles den høyestes profet, for du skal gå foran Herrens ansikt for å rydde hans veier. Og når vi leser om døperen Johannes, så ser vi det at de spurte, er du profeten? Og så måtte han forsikre om at nei, det er jeg ikke, det kommer en etter meg, men jeg skal rydde veien for han da, for å bruke Zakaria sine ord, før den virkelige Messias kommer på banen. For å gi hans folk kunnskap om frelse ved tilgivelse for deres synder. Dette er et nøkkelvers, og får bli siste hovedpoeng fra meg nå, vers 77. For å gi hans folk, han snakker om det jødiske folket her, Israel, som Jesus kom til, og så nådde ut i alle sammen. For i hans folk kunnskap om frelse ved tilgivelse for deres synder. Det er eneste vei til frelse. Dine synder må bli tilgitt. Uansett om du er jøde, om du er nordmann, eller hvilken som helst nasjonalitet, det er veien tilbake til Gud. Det er veien til frelse, og den kan Jesus tilby. Og de jødiske folk, de har ikke noe gratis billett til himmelen, fordi at Gud har brukt dem på en helt spesiell måte gjennom historien, også ved
og få Jesus Kristus på banen gjennom de. Men de må også gjennom denne veien til frelse, om du vil, som vi ser i vers 77, for å gi hans folk kunnskap om frelse ved tilgivelse for deres synder. Det gjelder alle sammen, også de jødiske folk. Ved vår Guds inderlige barmhjertighet, ved dette har soloppgang fra det høye gjestet oss, for å gi lys til dem som sitter i mørket, og dødsskygge for å lede våre føtter inn på fredens vei. Barnet vokste opp, han ble sterk i ånden, og han var i ørkenen til den dag da han skulle bli ført fram for Israel. Og neste vers så går vi inn i det som vi kaller juleevangeliet, som vi kan veldig godt. Ta med det som skjer før, ta med det som skjer etterpå, og knytt det sammen, så skal du se at dette her, det henger sammen på en underfull måte. Jeg skal være med i et program til som blir sendt i jula, da skal vi se på noe av det som skjedde etter juleevangeliet, så bli gjerne med da også, og så sier jeg takk for i dag til alle som har fulgt med på sendingen. Tett på.